Jeg synes du har gitt et utrolig tydelig uttrykk for at du ikke egentlig har lyst til å klage på noen ting rundt hvordan det er å være Alexander Rybak. Det er liksom en viktig ting for deg. Bra. Og det skjønner jeg jo godt, for det ser kult ut å være deg. Mm. Takk. Det er dritfett. I dag er det veldig gøy. Ja, så skal jeg forresten synge den Fairytale, da. Som er en veldig, også en veldig alvorlig og sørgelig låt, da. Jeg tenkte jeg skulle liksom gjøre den veldig sørgelig, men jeg fant ut at det er ikke sånn jeg liker å gjøre. Jeg liker å synge om noe trist på en litt sånn hyggelig måte. Så jeg har egentlig gjort den ganske likt sånn som du gjør det, jeg. Jeg tror jeg aldri gledet meg så mye før, jeg. Jeg nøt veldig den umiddelbare stjernestatusen jeg hadde. Men jeg husker det var allerede etter noen måneder, så tenkte jeg at okay, nå håper jeg ikke det går lang tid før jeg er vanlig artist igjen. Og ikke en som folk ikke tør å si hei til. Men jeg trenger ikke å tenke meg om i det hele tatt. Når jeg sier at Fairytale er noe jeg elsker å gjøre hver gang. Så det er en sånn sang som er symbol på min lykke. Det verste er at jeg prøver å huske hvordan den originalen er nå. Ja, sett den. Veldig bra. Fantastisk. Jeg tror jeg har opplevd det mest spennende øyeblikket
jeg noen gang kommer til å oppleve i livet, da Lars Lillo-Stenberg sa at han skulle synge Fairytale. Han innfridde sånn til de grader med å spille på de sørgmodige russiske følelsene der inne. Så jeg ble så der, ha.